skal da se på løsningene med denne tegneprosent. Lag tegninger som viser 72% og 18,9%. På en der sant, så bruker vi 10 ganger 10 oppsettet, så vi må ha en lineal. Tegn 10 ganger 10 ruter, og det er jo omtrent 5 centimeter, så jeg tar bare ned sånn, og så gjør det igjen. Skal ha 5 ruter, altså 5 centimeter, 10 ruter. Veldig praktisk å ha ruter som er delt inn, sånn at linjalen kan brukes enkelt til å strekke opp der. Sånn. Det første vi skulle lage var 72%, så var det. Det er jo da 72 av de rutene i den her. Det kan man jo gjøre ved å ta og telle seg oppover her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så skal jeg to til, sant? Så det blir det her. Sånn. Så det der er så langt at jeg bruker linjalen. Strekker den bort dit. Så kan vi fargelegge den. Dette er ikke veldig vanskelig. Lager de strekene rundt der, så blir det enda tydeligere, sant, at hvilket område du har. Sånn. På B var det 18,9%. Nå lager vi en ny en. Litt på der, men det er ikke så veldig, veldig nøye. Sånn, og så opp igjen til siden. Og 18,9, det er jo nesten 19, sant? Så, og 19 er jo igjen nesten 20, sant? Så det blir den raden her pluss så å si hele den raden her. Må gå enda nærmere kanskje. Sånn der, helt ut i kanten, sånn. Og så rett bort. Jeg tror ikke læreren vil ha noen innvending, selv om det her ikke kanskje helt nøyaktig 18,9%. Klart har jeg gjort en feil, for nå har jeg jo laget 19,9. Så da må vi viske litt her. Skal ikke helt dit ut, vi skal bare... Oi, feil blyant. Vi skal bare hit ut. Der skal vi. Så sånn. Nesten 19%. Det er oppgave 2. Der står det 20% og 60%. Begge de der to er jo 10%, altså her finnes det en enklere metode. Klart du kan bruke hele oppsettet sånn som her. Men sant, når det er 10, 20, 30, 40%, sant, så kan du også bare ta og dele i tierruta, sånn. Så i stedet for at jeg tok og laget hele den der, jeg kan jo gjøre det her, så kan jeg vise deg hvorfor det stemmer. Den, først tar jeg og tegner en sånn her 100x100. Her. Tegne.
være litt nøyaktig da. Så, hvis jeg skulle fargelegge 20% her, så kunne jeg bare ta de to nederste. Sånn. Og så fargelegge de. Men det er like riktig å gjøre det på en annen måte. Hvis jeg lager systemet mye smalere, sant? Så bare tegne 10 ruter nedover her, så vil to av de rutene utgjøre 20%, sant? Så begge de her to måtene å gjøre det på vil være riktig. Når det er 10%, så kan du bruke 10 ruter, og så kan du fargelegge en tidel av dem. Dette fargelegget er 2 av 10. 2 av 10 er jo det samme som 20%. Og på B der, det var A, så kan vi gjøre akkurat det samme. I stedet for å holde på å tegne hele den der, tar jeg bare og tegner 10 ruter nedover her. Man kan jo selvfølgelig også tegne bortover. Det gjør ingen forskjell. Her skal vi ha 60%. Da kan jeg ta de her og så velge ut 6 av dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er 4 igjen. Det her er da 60%. 6 av 10 ruter er 60%. Eller jeg kan tegne andre veien. Ta 10 ruter bortover i stedet. Fargelegge 6 av dem. 4, 5, 6. Begge de her viser da 60%. Ok. Sånn, så når du har 10%, 10, 20, 30, 40, 50, 60, så kan du bruke den her 10-staven i stedet for 100-rutenettet. På oppgave 3 så har vi ting som er større enn 1. Der står det 240% og 900%. Se på den her 240% først. Da kan du gjøre sånn som jeg visste her. At du tegner 3 sånne, og så fargelegge 240 ruter. Eller du kan jo forenkle det, fordi sant, her har vi jo vist at vi kan vise 20%, 30%, 40% som med en 10-stav. Så hvis jeg i stedet tar, må jeg ha 3 sånne staver. Så skal ned strekk til 5 der og 5, vi må ha 3 fordi at 2 holder jo ikke, det vil jo bare vise 200%, mens 3 vil vise inntil 300%. Men så da vil en sånn stav representere, stå for 100%. Så vi skal fargelegge de to pluss 4 ruter i den her. 1, 2, 3, 4. Og det er da 240%.
100%, 200%, 240%. Ok, på B, hva var det nå? Hvis jeg... Det var 900%. Ja, klart, du kan jo tegne hele 100-systemet, 9 som 100-rutter, men det er jo helt på trynet egentlig. Du trenger ikke holdt på å fjotte med så mye. Men som jeg viste, når du har hele 100%, da, sant, så kan du jo bare tegne små ruter eller mellomstore ruter i det antallet som man er ute etter. Så jeg kan jo bare lage 1, 2, 3. Vi får jo 3 ganger 3, det blir jo 9. 4, 5. Men det viktige her når du tegner hele 100%, det er at rutene må være skilt fra hverandre. De kan ikke stå inntil hverandre. Når de er skilt fra hverandre, så betyr det at du har 100% i hver av dem. Det er ikke noe veien for at du kan bruke passeren og så lage små sirkler i stedet for de her kvadratene. Men kvadratene tar jo mye kortere tid. Så dette vil jo da være 900%. Fordi det er 9 hele. Og 900% det er jo det samme som 9. Ok, det var de oppgavene. Det vi går videre med etter det her er at vi skal prøve å tegne promille. Instead.